Wow, sjekk det her da. Krøller i håret, det lille smilet, detaljene i fjellet i bakgrunnen, og hendene, bare de flotte hendene og bølgene i klærne, så... Men det hadde jo vært fint om det var litt større enn det der. Nei. Hello. Og med de tankene så går vi rett til spillet Mystic Veil. I det her så skal du bygge kort. Ja, nei, det er ikke en deckbuilder. Det er et kort byggespill. Card Crafting System. Her skal du bygge kortene individuelt. Det høres veldig rart ut. La oss åpne og se. Sånn så spiller det ut når det er satt opp. Dette er kortene du kan kjøpe. Som du ser, så er de ganske gjennomsiktige. Her på siden så er det sånn oppgraderingskort du kan kjøpe, som på en måte utfyller dalen din. For du skal bygge en sånn Mystic Veil tema her, faktisk. Men disse kortene her, når du har de på hånd, så virker det litt mot sin hensikt. Synes du ikke det? Ja, det er ikke sånn du skal ha de på hånd. Nei, du skal ha de på hånd, men vi hjelper andre kort. Hver spiller har nemlig 20 kort som er helt identiske, med sleeves på, og sleevesene følger med i spillet, for det er helt nødvendig. Du må ha sleeves for å spille dette spillet. Jeg har et blankt kort. Dette er baksiden, og dette er fremsiden. Veldig unyttig. Men hvis jeg gjør sånn, og så gjør sånn, så har jeg et kort med funksjon. Og jeg kan til og med oppgradere senere med å gjøre sånn. Ta-da! Enda sterkere kort, og kan jeg oppgradere en gang til med en bunn. Ta-da! Så, nå har jeg et veldig sterkt kort. Nå kan jeg ikke gjøre noe med det kortet her, enten jeg bruker det. Men jeg har bygd mitt eget kort. Mystic Veil har samme tema som Dominion. Ikke. Det er grafikk her, det er et tema, men det har ingen funksjon i spillet. Men det er en ganske fin måte å spille på. Du merker jo at når du putter inn plastikk i disse kortene her, så blir de tjukkere og tjukkere. Så da kan du på en måte begynne å kjenne igjen. Oi, her er det et veldig sterkt kort. Men du står i kortene dine, og så legger du det sånn ned. Du har ikke lov til å ta på det og holde i hånda, for da kan du føle det. Du skal sånn, og så skal du ta et kort og flippe sånn. Og så er det regelen. Du har noen kort som har det symbolet her. Dette her er sånn spoil, eller spolerende effekt. Så hvis du har for mange av de, så går det galt. Så når det ikke er min tur, er ferdig med turen min, så gjør jeg dette her. Jeg trekker kort. Helt til jeg får tre sånne ikoner. Sånn. Da har vi 1, 2, 3 ikoner. Og da stopper jeg og venter til det er min tur. Nå er det min tur, så kan jeg velge å pushe. Jeg kan velge å gå videre. Hvorfor vil jeg det? Vel, de blå ikonene her. Disse, det er kjøpskraft. Og jeg kan ikke kjøpe med kortet som ligger på toppen her. Jeg må kjøpe med dette. Og nå har jeg 1, 2 kjøpskraft. Det er ikke fullt så bra. Det er veldig begrenset med hva som koster 2 her. Men jeg kan pushe. Jeg kan gå videre. Og så snur vi den. Ok, det gikk greit. Nå har jeg 1, 2, 3 å handle for. Og det gikk greit. Hvis jeg hadde fått et fjerde rødt ikon, så hadde jeg spolert. Jeg måtte miste turen min. Men jeg får en trøstepremie. Jeg får den snur om til blå. Så jeg kan, i samme fremtid kan bruke som en av de myntene. Så hvis jeg har sånn fra før av, og det er min tur nå, jeg stopper frivillig. 1, 2, 3, og kanskje 4. Da kan jeg kjøpe 2 kort herfra. Så det er jo litt annerledes enn Dominion der. Det eneste med Dominion er at det er temaer som ikke passer, men ellers er det et annet spill. Da ser jeg på menyen, og kjøper kort. Du kan kjøpe den, det koster 4. Og så kan du velge etter kort den har her, og sette inn den oppgraderingen etter de er brukt. Sånn. Og så legger vi disse vekk. Turen er ferdig, da får vi til neste runde. Da kan vi se, det har vi faktisk spolert. Nå skal jeg bare ha 3 nye sånne ikoner. Men nå gjør du turen din i mellomtiden, så det er ingen som venter på at jeg skal gjøre dette her. Det er en veldig fin måte å gjøre på. Oi, neste runde tror jeg blir fin. Nå har jeg 1, 2, 3, 4, 5 å handle for. Så, nå venter jeg på turen min. Nå gjør jeg min tur allerede, ok. Alle begynner med 9 sånne kort i dekken sin. Du kan helt til sjekke din discard-bunke da, for hvor mange kort du har. Så kan du sjekke sannsynligheten for at du trekker sånn i fremtiden. Du har ikke hatt å se i din trekkbunke nå, men du kan se i din kastebunke, og du kan se i det du har foran deg. Og da kan du beregne sannsynligheten for at du skal spolere i fremtiden. Og det er en fin måte å gjøre det på. Reglene i spillet foreslår at du gjør sånn. Du legger kortene sånn,
så har du det venstre ikonet synlig. Oi, her har du kjempefin fin kort. Og noen spesielle tekst også. Så, oi, så her veldig mange kule kort. Og her har du til og med en tekst som sier noe. Så when played, så skjer med en gang. Så går vi videre. Og der må jeg stoppe. Men så kommer min tur endelig. Og så begynner jeg å gjøre ting. Jeg kjøper ting, jeg kjøper disse. Og så glemmer jeg en liten detalj. Eller en stor detalj, egentlig. Der. Jeg savner at det er et eller annet på siden her som peker inn og sier at her er det noe spesielt. For hvis du gjør sånn, så dekker du over det. Og hvis du skal gjøre sånn på alle kortene, så har du ikke plass på bordet engang. Så det er en minus. Hvorfor kan du ikke peke her og si at det er egenskap? Når spiller han ferdig med turen sin, så fyller de på med disse kortene her, så du kan kjøpe nye her igjen. Og de er veldig forskjellige, de som ligger her. Noen har, så er det to penger å kjøpe for i fremtiden, noen gir poeng, og noen har andre ikoner, som ikke er nevnt noe annet sted. Og tillegg har du noen hjelmer som gir bonuser basert på annen informasjon på kortet, som også står. Men disse andre ikonene kan brukes til å kjøpe disse kortene som Veil-kort. Og disse kortene, de kan gi deg permanente bonuser, de kan gi poeng, eller de kan spare deg for å spolere i fremtiden. Litt forskjellige effekter på de. Men fordelen med disse er at de ligger foran deg, permanent. Og gir deg en permanent bonus, veldig kraftig. Akkurat nå så har jeg ingenting her. Det er faktisk 1, 2, 3, 4, 5, 6 blanke kort, og 2 poeng, og 1 spoleringskort der. Så det er veldig stor sjanse for at jeg kommer til å spolere nå hvis jeg går videre. Så det er 9 av disse røde, som sagt. Så jeg kommer ikke til å pushe, eller jeg kan pushe kun for å kunne snu denne til den blå siden i fremtiden. For akkurat nå er det 2, jeg har ikke lyst på noen ting jeg skal koste 2 her, så du har det valget også. Men det du ønsker å gjøre da, det er selvfølgelig å få gode kort, men ikke bare det, du ønsker også å få disse kortene som gir deg direkte poeng, og de ødelegger ikke kortene dine heller. Når du snakker om å ødelegge kort, så er det veldig få kort her som ødelegger dem. Men det er flere med sånn rødt symbol her, som øker risikoen. Men så er det motsatte, et grønt symbol. Det grønne symbolet opphever de røde symbolene igjen. Et av de, et for et. Og det kan virkelig gjøre at du får sitte her og så, ja, holder på. Skal bare trekke noen kort her, sånn. Oi, opp ned på disse denne. Ja, nå begynner det med noe, vet du. Nei, vent litt, jeg kan holde på litt videre, sånn. Og så holder du på kjempelenge, og så har du, ja, nå har 15 å handle for, og jeg kan kjøpe den og den og den og den, for eksempel. Det kan veldig fort skje når du først får bygget opp denne fine dekken din, og den er alltid, alltid 20 kort, så det er lett å holde orden på papirene dine. Grafikken på Mystic Veil er jo ikke noe å si på egentlig, men de har jo valgt å ha veldig mye grafikk på veldig liten plass, så det er ikke mye større enn Mona Lisa-bildet her. Så grafikken er noe av det første du bare ikke ser på lenger. Det er litt synd egentlig, for grafikken er ganske fin, men hele temaet i Mystic Veil er bare vush, borte, og så spiller du. Men heldigvis så er selve spillet gjør opp for den tappte tematikken. Det er kjekt å bygge opp kortene sine, det er kjekt å se hvordan du klarer å gjøre det sterkere og sterkere, og det er kjekt å kunne prøve å få med poengene dine motstandere. Men, ofte opplever jeg at det er en spiller som bare løper forbi resten og får en god motor i gang før de andre får sjanse til å henge med. Og hvis du får tidlig tak i disse her permanente bonusene, de veilkortene, så merker du enda bedre at de bare løper enda fortere fra deg. Og du sitter der og tenker, ja, ok, jeg kan forsøke å kjøpe kort, jeg kan forsøke å gjøre det sterkere, men jeg ser du, hver gang i din tur, så gjør du, du spiller i 3 minutter på din tur, jeg bare kjøper noe og så er ferdig, og så er det din tur igjen, og du flipper kort, og du 3 minutter igjen, og så har du kjøpt 4 nye kort, og så. Det skjer veldig ofte, ikke nødvendigvis med samme spiller, men jeg føler liksom ofte at det er en spiller som bare løper vekk fra resten, og så er det kampen om andreplassen, egentlig. Og det synes jeg er litt synd. Og i tillegg, så har det kommet en utvidelse som jeg har nå i min eske, og de kortene som er med i utvidelsen, det er kort som jeg ikke vet hvorfor ikke var det til å begynne med. Det er kort som ikke tilbringer så mye til spillet. Det er kort som burde vært der, fordi de passer så inn så greit, og det er ingen nye mekanismer, det er ingen sånn wow, jeg er så glad jeg kjøpte den utvidelsen her. Nei, det er bare nye kort som jeg vet ikke. Så utvidelsen er sånn, ok, litt mer variasjon, men jeg har lyst på liksom, sånn Dominion, ja, når de kommer med nye utvidelser, så kommer det med nye konsepter og nye ideer, men denne lille pakken her, det er bare
Er dette et nytt kort? I don't know. Det gir bare ikke så mye. Men, du trenger ikke å kjøpe utvidelsen, men du spiller veldig mye, og da det greit å ha litt variasjon selvfølgelig, bare for... Jeg vet ikke. Men, Mystic Veil, det et fint spill. Jeg liker det veldig godt. Det et spill som tar igjen en time å spille, med fire spillere, og det så går det så fort at mens du driver og bygger opp og planlegger til neste tur, så det din tur igjen før du vet ordet, for det går så fort. Og av og til så går det så fort at folk begynner å spørre, hvem sin tur var det egentlig nå? Jeg holder opp... Er det min tur? Ah, ja, jeg trodde det var godt. Men det jo som en bra ting, for det tiden går så fort rundt bordet at... ja, alle tror det sin tur, og det liksom helt greit. Men Mystic Veil et veldig fint konsept. Jeg liker det bedre enn Dominion. Begge har et tema som ikke har mening. Men Mystic Veil enklere å komme inn i, og jeg liker det bare mye bedre. Også har det veldig fin grafikk, og stilig kort, og ja, det rett og slett et gøyere spill for mindre. Så det jo... Hei, Marisa, hva tenker du? Jep, det en anbefaling. Det det. Ok, takk for at du så på denne episoden av Brett som takas. Håper å se deg i neste episode. Snakkes!